Visste du at du kan importere en PowerPoint inn i Mentimeter og bruke Mentimeter som et presentasjonsprogram med interaktive oppgaver gjennom forelesningen? Hvis ikke, i denne filmen her skal jeg vise deg hvordan du gjør det. Aller først, jeg logget inn i Mentimeter. Jeg trykker på New Presentation. Jeg kaller min for Import av PowerPoint og trykker på Create Presentation. Da kommer jeg inn i det området jeg vanligvis bygger oppgaver for Mentimeter, som du ser borte til høyre. Men i dette tilfellet så skal jeg opp til venstre og trykke på knappen Import. Så må jeg ta og finne den PowerPoint-presentasjonen jeg ønsker å laste opp. Velger filen og trykker Åpne. Da vil det ta litt tid mens PowerPoint-presentasjonen med sine lysbilder blir importert og konvertert inn i Mentimeter. Da har det gått et par minutter, og presentasjonen min er importert. Jeg har av og til opplevd at du må gå bort og trykke på noe heading og sånt her borte til høyre, så det er noe du kan gjøre hvis det ikke skjer noe hos deg. Men forhåpentligvis så går det bra, og da ser det ut noe sånt noe som det gjør hos meg nå. Vær klar over at dette her er en import som gjør om slidene dine til bilder. Så nå har du ikke lenger muligheten til å redigere innholdet i dine PowerPoint-slides. Det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal vise det som liksom er noe av ideen her da. Og det er at på slide 13 her hos meg så har jeg et spørsmål til studentene. Og det jeg vil spørre dem om, hva er de tre viktigste digitale verktøyene for deg som lærer? Og fordelen med å importere i Mentimeter nå, det er at nå kan jeg putte inn interaktive spørsmål gjennom hele presentasjonen min. Og det du vil se nå, det er at nå går jeg inn, og så går jeg opp på toppen her, og så trykker jeg på Add Slide. Da får jeg inn en tom slide, og nå får jeg plutselig opp verktøylinjene til Mentimeter borte til høyre. Nå kan jeg velge hvilken som helst spørsmålstype. Og nå går jeg inn og velger Word Cloud. Og så går jeg inn på spørsmålet, og så stiller jeg spørsmålet, hva er de tre viktigste digitale verktøyene for deg som lærer? Lar studentene få svare tre spørsmål, og så er jeg klar. Nå har jeg på en måte gjort klar presentasjonen min, og så kan jeg bare gå gjennom presentasjonen og legge til flere spørsmål. Det skal jeg ikke gjøre her nå. Det siste jeg skal fortelle deg, det er at fra og med nå så må presentasjonen din være lagret i skya hos Mentimeter, for å kunne vedlikeholde dette med interaktivitet. Så hvis jeg nå trykker på Home, så er det jo i fremtiden med oversikt over dine presentasjoner, det her du vil finne presentasjonen din. Du kan eventuelt bruke søkeruta til å søke fram tema for presentasjonen. Til slutt, til informasjon, så kan du også gjøre det på motsatt måte. Du kan importere Mentimeter-funksjonalitet inn i PowerPoint. Da går du på skillearket Sett inn, og så trykker du på Skaff deg tillegg. Og så kan du søke deg fram til Mentimeter. Men som du ser på skjermen her, så har administrator på min institusjon, de har deaktivert muligheten min til å søke meg fram til slike tillegg, så jeg kan ikke gjøre det. Grunnen til at en institusjon gjør slike ting, det er fordi at de ønsker databehandleravtale i forhold til hvordan dataene som dine data og elevdataene blir behandlet. Derfor må man eventuelt kontakte sin egen IT-driftorganisasjon hvis man vil ha aktivert dette tillegget.